for det, Arild, og jeg vil gjerne få starte med å takke dere som initiativtagere her. Foreningen for en human narkotikapolitikk gjør en kjempejobb. Og jeg vil også takke dere som publikum, som har trosset det gode været og møtt opp her og støtter opp en god sak. Det er kjempeviktig. Og jeg vil på mange måter glede dere med å starte med å si at jeg er forsiktig. Jeg har problemer med stemmen i dag, tydeligvis. Jeg vil starte med å si at jeg er forsiktig optimist. Og det er bare å se på den debatten vi fikk i etterkant av at den globale FN-rapporten kom om narkotikapolitikk. Men det vi opplevde var at debatten ikke kom nødvendigvis i Stortinget, men det vi opplever ellers er at avislesere, de som følger med, samfunnsdebattanter, er i ferd med å skjønne at det nå er i endring. Problemet er at de 169 representantene vi har på Stortinget enda er litt skeptiske til å gjøre noe med det. Jeg opplevde veldig liten reell debatt etter at FN-rapporten var klar. Man gikk liksom rett i forsvarsposisjon. Og jeg tror at hovedgrunnen til at man gikk rett i forsvarsposisjon er at man har et tankesett som er en helt grunnleggende misforståelse. For det svaret vi fikk, vi som støtta den rapporten, det var at dette handlet ikke om forskning og kunnskap. Dette handlet om holdninger og moral. Som om det skulle være et gap mellom de to størrelsene der. Og mens vi da er inne og diskuterer moral og holdninger, så tror jeg at våre motstandere skal være ytterst forsiktige med å mene at de har et etisk overtak på en eller annen måte. For hvor moralsk godt er det å jage en forfulgt gruppe rundt overalt i byen? Hvor moralsk høyverdig er det å sparke nedover mot mennesker som allerede sliter og har det vanskelig? Hvor moralsk logisk er det å bruke statens maktapparat for å ta narkomane, og vi har voldtektsforbrytere og ransmenn som går fritt rundt? Vi vet også i tillegg at mange av de som blir narkomane ikke blir det fordi de blir eksponert for narkotika, men fordi det ofte er mennesker som har psykiske problemer, som har blitt utsatt for overgrep, eller har havnet i andre vanskelige sosiale situasjoner. Og det, hvis vi mener at moral er viktig, så sies det at moral er systematisert etterpåklokskap. Og det jeg tror vi vil se, er at historiens dom, når den etterpåklokskapen begynner å samles om, det er at dagens politikk har vært en fiasko. Den har vært elendig, og den har vært inhuman, og for de som sliter, og som burde fått hjelp i stedet for straff. Jeg tror også at vi trenger mer kunnskap, og jeg har på mange måter blitt forledet av min fornuft til å skjønne at det her handler ikke om moral og etikk og de tingene her. Det her handler om resultater. Og etter å ha sett gjennom den forskningen som er tilgjengelig for alle, så er det veldig tydelig, i hvert fall etter den siste FN-rapporten, at straff mot narkomani er en veldig dårlig greie. Men det her visste vi fra før. Vi fant det ut blant annet i 2008, da kom det en rapport som begynte å se hva Verdens helseforbund hadde sett på av forskjellige tiltak. Da fant man, som Sveining var inne på i stad, at det er en veldig liten sammenheng mellom å bruke straff og det å få ned narkotikamisbruket. Og derfor så har jeg en soleklar tro på at det vi trenger er en mykere, fornuftig linje som ser mer på behandlingsfokuset. Men vi skal ikke glemme, og vi må ikke la være å se hvorfor det etter hvert blitt sånn. For hvorfor er det sånn, hvis dagens politikk er mislykka, at det er et flertall blant våre folkevalgte som fremdeles støtter opp om det? Og da tror jeg hovedsakelig at det er to grunner til det. Det ene er at politikere har en tendens til å tenke at her har vi et problem, da må vi vise at vi gjør noe for å bekjempe problemet. For dere som har sett serien Yes Minister, så er det litt sånn at vi må gjøre noe, dette er noe, derfor bør vi gjøre det. Det er en sånn merkelig måte å tenke på, for det er rett og slett å vise at man har handling. En annen ting er at jeg tror også at kriminalpolitikken knyttet til narkotikapolitikk er en misforstått arena for å vise at man skal være tough on crime. Og for å gjøre det klart, jeg støtter ikke en myk linje i at man skal bruke nødvendigvis mindre straff innenfor kriminalpolitikken. Men jeg er veldig opptatt av at når man bruker straff, så skal det ha en funksjon. Og når det gjelder overfor misbrukere og de som sliter med stoff, så har det rett og slett ingen særlig funksjon. Og for det andre, så tror jeg at grunnen til at norske politikere støtter opp om dagens linje, det er at man har en forfeilet likhetstanke i hodet sitt. Man tror at alle skal være like produktive, alle skal være like effektive, alle skal være like friske, og så bruker man da narkotikapolitikken for å vise det. Enkelte kriminologer snakker om at vi har fått en gartnerstat, der man liksom skal luke ut forskjellige avvik for å sørge for å få et mest mulig ensformet samfunn ut fra det og den kriminalpolitikken. Men en sånn måte å drive med politikk på, det er ikke et liberalt samfunn verdig, og derfor støtter jeg at vi må ha en helt annen endring og flere tiltak knyttet til narkotikamisbruk.
Og for å være litt løsningsorientert, og det tror jeg vi må være, så bør vi starte helt klart med å vise at narkotikapolitikk er ikke et justispolitisk spørsmål. Det er et sosialpolitisk og helsepolitisk spørsmål. Det er ingen i dag som seriøst mener at vi skal kaste alkoholikere i fengsel. Det har man prøvd før, med dårlige resultater. Og derfor må vi se på hva er det som fungerer. Vi ser at det er en del tiltak som fungerer, og det er nettopp her jeg forsiktig optimist. Vi er allerede i gang med LAR, legemiddelassistert rehabilitering. Men dessverre så er det alt for strenge regler for å komme inn på LAR-programmet. Det er veldig vanskelig, folk må stå i kø. Her må vi begynne å myke opp, og vi må sørge for at fastlegene i mye større grad kan ta kontakt med sine pasienter og gi dem den medisinen og de tiltakene som de trenger. En annen ting som jeg synes er et veldig godt tiltak, det er sprøyterom. Dessverre så er det sånn at sprøyterommet i Oslo har veldig strenge regler for å komme inn der. Det er også sånn at det er veldig strenge åpningstider, og det er problematisk også å komme inn der. Og det er også sånn, så vidt jeg skjønner, at sprøyterommet er kun et forsøksprosjekt foreløpig. Det var en som sa at for å få gjennom noe i Norge, så må du sørge for at det er et forsøksprosjekt, for da virker det ikke så farlig. Og inntil for få år siden så var faktisk fargefjernsyn et forsøksprosjekt i Norge, for man har endelig fant ut at dette var noe som kunne ha en virkning. Jeg tror vi må gjøre veldig klart at et sprøyterom er ikke et forsøksprosjekt. Sprøyterom er noe som er kommet for å bli. Sprøyterom bør også være et, på mange måter et lavterskeltilbud der folk kan komme og få helsehjelp og få en oppfølging og kanskje få mulighet til å bidra selv. I Kanada for eksempel så har man sprøyterom hvor de narkomanene som er der driver en egen kafé. Hvor det er mer brukermedvirkning, og hvor det er bedre tider tilpasset brukerne, og ikke de som nødvendigvis skal jobbe der til enhver tid. Og så tror jeg også at det kanskje bør vi se litt annerledes. Kanskje bør vi også tillate testerom, hvor man ser hva narkotikaen faktisk inneholder før man putter det i seg. Når vi ser tilfeller der heroin er blandet ut med revgift, så viser det bokstavlig talt at dette er en livsfarlig bransje. Hvis man på forhånd kunne funnet ut at folk trykker i blodårene sine, så kunne man unngått overdose, man kunne unngått forgiftning, og antageligvis kunne man reddet langt flere liv enn det man ser i dag. Og jeg er selvfølgelig også for det med heroinassistert behandling. Og jeg tror ikke at det er noen mirakelløsning som vil løse alt. Men min holdning i narkotikaspørsmålet, det er at så lenge man kan redde noen liv, og så lenge det kan være et gode for noen, så er jeg villig til å forsøke det meste. Og så sier våre motstandere at vi har gitt opp. Vi har gitt opp de menneskene som er med der. Det synes jeg er en hån mot oss som daglig er med og kjemper for at de narkomanene skal få en bedre hverdag. Vi har ikke gitt opp, men vi tror faktisk at det finnes bedre måter å hjelpe folk på. Og vi erkjenner også at du kan aldri få et samfunn som er helt fritt for rus, der det ikke er noen problemer og hvor alt er strømlinjeformet og perfekt. Og det mener også flertallet av de som er politikere i dag, for man deler for eksempel ut sprøytespisser som man vet ikke akkurat blir brukt til BCG-vaksiner. Man er klar over at det brukes til ulovligheter, og det aksepterer man. Men man aksepterer i veldig liten grad for eksempel sprøyterom. Så min konklusjon, det er at dagens politikk fungerer ikke. Vi kan ikke behandle de narkomane som kriminelle. Vi skal sørge for at dagens narkomane får pasientstatus, og at de får samme rettigheter som de som er alkoholikere i dag. Krigen mot narkotika er tapt. Nå gjelder det å redde freden. Takk for meg.